for seg selv. Men hei, gjett hva? Hva? Å ta med seg en venn kan bringe hel. Jeg lurer på hva hun mener med det. For selv en superhelt som får hva? Trenger hjelp, så alt den er bra. To helter er bedre enn en. Et ekte venn er fenomen. To superhelter Ekte venn er fenomen. To superhelter Vi er da best. Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.